streikedag fordi vi mener at politikerne ikke gjør noe for fremtiden vår. Vi ser at klimaendringene er farlige, urettferdige og rammer oss alle, og vi har... Forskere har sagt at vi er 11 år på å kutte utslippene våre før vi går skikkelig galt med jorda. Og det er på tide at vi gjør noe, og vi er lei av politikere som ikke handler, og nå krever vi handling. Hva håper dere at denne demonstrasjonen kan oppnå da? Vi vil jo at politikerne skal høre på oss. Vi håper at de tar oss på alvor og skjønner. Dette var internasjonalt streik, altså det er over 116 land, tror jeg, hvor det streikes på mer enn 1500 plasser rundt om i verden. Så jeg håper at dette legger veldig press på både politikerne i Norge, men også politikere internasjonalt, for at de skal gjøre mer for fremtiden vår. Føler dere at dere blir tatt på alvor da? Ja, i stor grad vil jeg si det, men vi er også lei av bare politikere som sier ja, bra jobba, klapp oss på skuldra. Det er ikke det vi vil ha. Vi vil ha den handlingen, vi vil ha tiltakene som faktisk funker. Yeah!